da. Jeg skulle kanskje ha tatt med Lydia da, men det får nå bare... Så det går bra. Hvor er vi nå? Nå er vi i Åna-Sira. Åna-Sira. Og der har vi fått en fantastisk god mottagelse. Ja, det må jeg si. Vi var tagget oss til å skulle ligge på en terrasse, og endte opp med å få vann i Sjøbu. Ja. Og nå sitter vi i en fin Sjøbu. Skal få ligge i seng igjen. Ja, her lover jeg godt. Virker densen lenge. Ja, så Anna Sira, trivelig kara. Søvebonde som bor ned i Vika her. Søvebonde og fisker. Verneverdig, egentlig. Verneverdig, så nå må vi ta vare på. Sikkert, og trivelig tillegg. Så da sitter vi i, faktisk i Rogaland. Og for den som ser det lyset på andre skjer, så er det Vest-Agder. Den går midt i elva, så han sier her. Gjerne. Ok. Det var en liten standingsrapport fra oss to. Nei, jeg er også. Ok. Hei, Rå. Skål, ja. Ja, vi må ta med. Det er viktig å få med at vi... Skål. Skål.